Mine ordbilder heter en applikasjon laget av fagbokforlaget for å øke lesehastigheten. Dette er en app som er basert på helordsmetoden, altså å lese ordbilder og kjenne igjen ordbilder. Applikasjonen den finnes både for iPhone, iPad, Galaxy Tab og Android-telefoner selvfølgelig. Dette her er et ord der man er en app der man får se enkelte ord. Hvis jeg nå trykker på play, så får jeg se et ord. En. Og så kommer en opp hvis det var det jeg så. Jeg trykker på grønn hvis jeg gjorde det riktig. Så følger jeg godt med en. Med. Med. Det var riktig. Trykker jeg neste. Så later jeg som jeg ikke så at det var av der, og da må jeg trykke på rød i forhold til at da tar neste ord. Så, og trykker neste. At. Det den bygger på er de mest høyfrekvente orda i det norske språket, sagt i forhold til hva som man leser i aviser. Og her er det meningen at man da skal lese hadde, hadde, og så kommer det riktige svaret opp. Den versjonen her, som er gratis, den har 50 forskjellige ord innebygd random blant de 100 mest brukte. Hvis vi skal bare gjøre ferdig her nå, må, og så er jeg øyeblikkelig ferdig, jeg har å trykke meg videre, eller... Man har tre forskjellige hastigheter, men på denne gratisversjonen så er det bare én hastighet som er innebygd. Hvis man gjør ord feil og trykker på X-en, så kommer det igjen i rotasjonen på slutten av programmet. Her leste jeg ett, og da skal jeg vel stå at etter hvert her så kan vi lede, det ble veldig mange, så jeg tror ikke jeg skal kjøre den helt ferdig. Hvis dere legger merket det helt nederst på PC-skjermen, flyttet jeg meg feil vei, så kan man trykke på kategorier. Og her ser dere at det er bare de 15 vanligste og de 50 vanligste aviser som er merket. Men man kan få ord med 1-4 bokstaver, 1-6 bokstaver, 7-10 bokstaver og 11-15 bokstaver. Og da snakker vi om bedre trening etter hvert. Så dette er en sånn liten prøvesmak fra fagbokforlaget på hvordan dette her skal fungere. Så vil man egentlig at du skal ta og gå inn og velge å kjøpe denne applikasjonen. Man kan velge målform, bokmål eller nynorsk. Og man kan også lage en konto slik at man kan se progresjonen etter hvert. Ideen er veldig god på å lese ord fort, noe som kanskje spesielt dyslektikere sliter en del med. Men man kan lese opp hastigheten, og man kan jobbe med de mest høyfrekvente ordene. Det synes jeg er veldig bra med denne applikasjonen. Man klarer ikke alltid nødvendigvis å få dyslektikere til å lære så veldig mye bedre, men at vi kan pugge oss fram til de mest høyfrekvente ordene, da luker vi bort mange skrivefeil for dyslektikeren. Og dette programmet er en av flere, mine ordbilder. Karakter, jeg vil gi den faktisk ikke mer enn 5, fordi at denne gratisversjonen, den gir bare en sånn bitteliten prøvesmak, og er egentlig ikke brukende i det hele tatt. Du må egentlig over på den som koster noen kroner, for å få et utbytte, og da vil den nok sannsynligvis fått en høyere karakter.